Det er jo 12 overalt. Dette er så typisk Norge, altså. 12 overalt. Kjære Dancy, enda notasjon. Dette er jo andre, tredje gangen jeg kjører. Altså, nå må jeg sende fart her også. Hvorfor bor vi i Norge egentlig? Hallo folkens, riktig god dag og hjertelig velkommen til en ny episode hvor vi skal ta oss og kjøre fra Oslo hele veien til Kristiansand i Euro Truck Simulator 2. Dere digget forrige video, og det vet du, det gjør meg så utrolig glad. Så husk å legge igjen en stor tommel opp i videoen her. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du syns. Akkurat nå så kjører jeg på uten GoPro. Hvis du også ønsker GoPro, så kan jeg til å ha med det eventuelt neste video, om dere ønsker det. Og så får du ta også abonner på kanalen min. Hvis du allerede ikke har gjort det, så får du kose deg utrolig, utrolig masse videoen. Så akkurat nå så tror jeg faktisk at jeg er i Drammen. Jeg har kjørt et lass med ett eller annet hele veien hit, ut hit. Det sto i hvert fall Oslo til Oslo, men jeg regner med at det her er Drammen, siden at det så veldig ut som Drammen etter som jeg har kjørt over den brua her i sted. Så noe selvfølgelig ikke så. Men vi skal ta oss og kjøre til Kristiansand i dag, og det blir veldig, veldig spennende ettersom nå vi er trolig i Drammen. Altså det er jo ikke akkurat i Oslo, men det er veldig nærme Oslo. Vi kan i hvert fall si at Drammen er nærme Oslo, for det er jo, hvor langt det er, ja, en time eller sånn. Jeg er veldig usikker. Jeg har ikke vært så veldig mye i Drammen. Eneste jeg vet at det er bedre med en dram i timen enn en time i Drammen. Neida, men no cap, det er Drammen, det er fint det. Absolutt, Drammen er veldig, veldig fint det. Tror jeg selv. Jeg vet faktisk ikke. Oh shit! Kan ikke du kjøre litt fortere da? Altså, herregud, det er rassverk. Jeg skal til Kristiansand. Da kan ikke du ta oss og kjøre tregt som en bavian. Kom igjen da, din forbanna potet. Eneste jeg mangler noe drittungen Dennis her, hæ? Drittungen Dennis skulle vært på min side. Vi skulle ha den kosebamse. Drittungen Dennis kosebamsen. Oi, hva har skjedd her da? Varseltrekant også. Oi, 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 oi. Altså, det som er greia med det her, at det her kunne vært med her. Åja, det er kollisjon da. Jeg tror den blir stoppet. Jeg tror den blir stoppet nå. Altså, selvfølgelig, det er jo ikke varseltrekant hvis den var blitt stoppet. Det er jo ikke. Men altså, det kunne vært med, siden at... Så nok i vei, folkens. Jeg har heftig mye erfaring fra GTA 5-universet. Så hvis dere plutselig ser meg kjøre 100 i en 50-zone, så er det rett og slett for at jeg har lært fra GTA. Så her håper vi det, at det er ingen politifolk som ser på, eller noen andre. Fordi at her er det ingen verdensing vi lærer, folkens. Ingen verdensing. Her er det bare kødd og moro, underholdning og idioti. Dette er et spill, ikke sant? Dette er et spill. Så da kødder vi å ha det artig et spill, ikke i virkeligheten. Der gjør vi det seriøst, ok? Så ikke sikre oss, men ta en titt på det her. Er dette Drammen, eller? Er dette Drammen? Altså, jeg har ingen verdensanelse. Jeg har ingen verdens anelse om dette er Drammen eller ikke. Selvfølgelig, for å skjema rundt så må jeg selvfølgelig bruke tastaturet her nå, men... Ja, det... Jeg vet ikke. Er dette Drammen, eller er det ikke Drammen? I don't really know, men vi får kanskje se det. Jeg har ikke sett i alle fall noe... hva heter det? Kommuneskilt, et eller annet fylkeskilt. I don't really know. Hvor det står at det er Drammen der. Men vi kjører nå i alle fall på. Kjemmer sitt. Ingen bil her kommer. Da kjører vi på her da. Se her da. Selvfølgelig. Der står du. Det er en bavian. Sånn kjører den ikke kjører fort her. Nå blir vi kjørt forbi. Hvorfor han sto der vet jeg faktisk ikke. Det kan godt være at jeg kom. Så bare, oi fy flate, der er en fyr som har sinnssykt høy fart. Ja, da stopper vi. Det er garantert Nora vinner der. Her er jo 12 og greier også. Fartsovertredelse. Oi, nei, nei, utepass. Hva mener du med det? Fartsovertredelse? Det er jo ikke, ja. Jeg kjører jo i 60-70-sonen jo. Wow, wow, wow. Det var bedre, men nå blir det peng her. Ja, nå begynner jeg å bli blokk, jeg. Nå begynner jeg seriøst å bli blokk hvis jeg må betale mye penger, altså. Kjenner jeg politiet på andre siden her også. Oi, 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 oi. De så ingen verdensing for å si det sånn, hæ? De så ingenting. Så om det er en ting som jeg skulle ha veldig gjerne ønsket, det er jo om... Jeg skulle gjerne vært i Kristiansand egentlig, for å se på hvordan det er der. Men jeg har dessverre ikke vært det. Skal vi se. Prøv å skifte felt her nå, i hvert fall. Skal vi se. Nordavind skal forbi her. Nordavind kommer i en forrykende fart. Kommer i like fort som en vind. Å, herregud, dere ordspillene her. De er så elendige, ass. De er så elendige. Men sånn, egentlig så irriterer det meg bare over at jeg vet ikke på hvor jeg, ass. Jeg har ingen verdensanse på hvor jeg. Det eneste jeg vet nå er at her er det 80 og jeg kjører nesten i 120. Det er kanskje litt for fort. Ja, nå står det noe. Larvik, Danmark. Altså, jeg kjører for sakte, ass. Jeg kjører for sakte. Det er det som er greia. Jeg kjører alt for sakte. Jeg får ikke til å se på hva som står der. Jeg må kjøre litt fortere. Carrefour her, også. Men en ting i alle fall som jeg synes er veldig imponerende, det er at hvis du drar utenfor Oslo, der har du Slepennen, altså Billingstad, veldig nærmere Billingstad, så har du selvfølgelig IKEA, og IKEA ligger faktisk på akkurat samme plassen, så jeg er faktisk ganske overrasket at de har med dere der. Se her, her kuttes det av, og da kan jeg ikke ligge 120 hvis jeg skal opp dit, ass. Det går hvertfall ikke. Kan vi se, kan hvertfall ikke ligge 8 eller da? Kanskje 50, kanskje det går fint? Her da, se da. Jeg kommer opp i alle fall. Det er positivt, det er veldig, veldig positivt å se at jeg kommer opp her. Sånn. Og så skal vi selvfølgelig til venstre.
jeg kan ikke hjelpe å kødde mer her, altså. Ja, se her da. Det er greit. Da tar vi. Altså, takk Gud. Takk, seriøst Gud, Jesus Kristus, i det hele korset i Russland, for at det ikke var noen bil som sto i det andre kjørefeltet her. Kristiansand, E18, woohoo! Begynner å nærme oss i alle fall. Begynner å nærme oss. Kan ikke være langt ja, nå her. Nå begynner vi å nærme oss masse busker og hele pakka. Kristiansand er ikke akkurat bondeland heller. Så det, vi kan ikke være langt nå Kristiansand nå, altså. Se her da, nå kommer det nytt skilt her nå, som står, hvis du fortsetter veien videre, kommer til Kristiansand, ja. Den er grei. Hvis jeg har noen som er fra Kristiansand her. Hva er forskjell med Kristiansand og Kristiansund? Er det Kristiansand og Kristiansund link på to forskjellige plasser, men er det som er forskjellen? Sånne ting som det er forvirrer meg, legit. Oi, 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 her er politiet, oi, oi, smil og vink her, smil og vink, folkens. Hvor er herren da? Ja, det går herren her, det er bare, gigantisk fjell, det er en tunnel, liksom, bitteliten tunnel, det er gigantiske fjell her. I don't really know, hvor i svarte er han? Jeg har faktisk ingen med noen annen. Kanskje, folkens, at vi bør ta oss en tur, tar oss en roadtrip, hvor jeg lager vlogs eller pakker og drar til Kristiansund, egentlig, for å oppleve hvordan Kristiansund er. Nei, Kristiansand, beklager, Kristiansand, nå begynner jeg å blande, ikke sant? Ja, det her går bare hetta på meg. Kristiansand, ikke sant? Hva herrer jeg for noe? Åh, det er jo 12 overalt. Dette er så typisk Norge, ass. 12 overalt! Fartsovertredelse. Kjefen igjen, du, da. Jeg bare tror det er minus 2000 kroner, sikkert for at det er både bompeng og... Selvfølgelig så er jeg minus i 2000. Altså, det er jo ikke noe som du bor i Norge. Altså, det er jo selvfølgelig bompeng og fartsovertredelse. De er så streng, det er jo som... Det er verre enn andre menneskegjør her. Det er seriøst og naziregime på denne plassen her, det er helt sjukt. Hvor bor vi i Norge egentlig? Hvor bor vi i Norge? Forferdelig plass å bo. Oi! Oi, da holder vi åtte her, ass. Her holder vi åtte, folkens. Her holder vi åtte, her er fotosboksen her. Du skal huske hva jeg sa. Snill og vink, ja. Snill og vink. Sånn, etterført da. Kom igjen da. Opp til 100. Opp til 120. Legg en brei, sier jeg. Legg en brei. Og så kjører jeg på. Og så kjører jeg på. Kristiansand, ikke synd. Kom igjen da. 70, legg på 0 til, så får vi 700. Det synes jeg er litt mer passende for min i hvert fall. Ja, kom igjen da, kjør nå. Det er dobbelt sperre inn her, vet du. Jeg kan ikke bare krysse deg, vet du, når det er dobbelt sperre inn her. Og så er det så sinnssykt mange høresvinger her også, derfor kan jeg ikke ta oss og kjøre forbi. Ja, og så nå som det ikke er dobbelt sperrelinje, så skal du selvfølgelig ta og kjøre opp farta, ja. Selvfølgelig, nå som det blir 8 i stedet for 70, da skal du få farta det, ja. Hæ? Fy flate, ass. Det er bedre meg som spiller her, laget for å irritere meg. Ja, nå trenger du ikke å gjesspiller da, for nå... Jeg tenkte jeg bare sovner bak rattet, folkens. Jeg tenkte jeg sovner bak rattet. Det er hardt. Kjære det jeg sier! Enda notasjon! Dette er jo andre, tredje gangen jeg kjører. Altså, nå må jeg senke ned fart her også. Senke ned fart da. Kjør 60. Hvis ikke så får jeg bot for fartsovertredelse igjen, selvfølgelig. Og så kommer jeg og betaler noe. Det er jo tredje gangen jeg kjører gjennom en bomstasjon. Altså, jeg har svidda sikkert, hvis du tar norske kroner, jeg har sikkert svidda av 300 kroner nå, bare i bomstasjonen da. Altså, det er jo sykt! Altså, nå kommer det til det spørsmålet, hvorfor bor vi egentlig i Norge? Det er jo bare bomstasjonen og blir veien noe bedre. Nei, nemlig ikke. Nå kommer vi til et eller annet her nå. Hva står det her da? Vardoddbrua. Vardoddbrua. Stod det sikkert noe sånt der. I don't really know, men det her, endelig, woohoo! Jeg vil komme til Kristiansand. Se hvor fint Kristiansand er. Se hvor fint Kristiansand er. At jeg får oppleve denne vakre byen her i et spill, det synes jeg er fantastisk. Når jeg må lage Kristiansand så nydelig som det her, så er det bedre meg perfekt. Elskeverdig oppleve denne vakre byen her nå. Skal vi se, nå bør jeg kanskje ta oss og sitte i førersetet her nå, før jeg krasjer. Ettersom jeg kjører litt over fartsgrensa. Ikke så veldig mye, men. Litt rann, ja. Å, nei, nå må jeg bremse selv. Oi. Sånn. Nå tror jeg faktisk at vi holder fartsgrensen, folkens. Hele veien innover. Så nå ser jeg at nå begynner det å bli tettbrukstrøkt der. Hvorfor tok vi egentlig ikke båten? Hei, Kristiansand besøkt. Perfekt. Det holder meg midt i blinkene. Ja, se her, ja. Bedre enn, ass. Og så er det selvfølgelig dobbeltlinje her nå, så jeg kan jo selvfølgelig ikke kjøre over. Nå skal jeg rett frem. Jeg kan fortsatt ikke tute. Det var vindesvikskjern. Det var ikke hornet, for å si sånn. Nei, glem det, jeg tenker på det her. Kjenner meg i nye ID4 Volkswagen. Skal bare til meg få lov til å kjøre forbi meg, nei. Glem det. Jeg bør jo ta oss jo da. Men nei, det var ikke tid. Gi det tid. Jeg har ikke tid.
Vi har bare vi skal ta oss og lever. Og her offrer vi alt sammen. Ja, det spiller vi, spiller vi. Åh, det var sinnssykt nærme. Herregud. Jeg er faktisk litt glad for at de ikke tok meg, for å være helt ærlig. Ja, det er for dem. Det er en stygge bilde. I bossen. De fodder oss og har sett bilde og bare... Åh, dæven, hva slags stygging er det som har kjørt for fort nå? Åh, det er nordavind, ja. Åh, herregud. Sånn! Så her da. Rødt lys og greier også. Hæ? Rødt lys og greier. Nå står vi på rødt lys i Kristiansand. Masse biler som er her. Du begynner å bli trøtt. Åh! Hva skjer nå, da? Jeg skjønner at jeg begynner å bli trøtt, men du trenger til på å gjøre det der med Jan heller, da. Altså, jeg skal ikke så langt unna ellers, så. Nå er vi allerede i Kristiansand. Så nå kan jeg først og fremst levere dere her varene som jeg har nå, så kan jeg ta oss og søve etterpå. Sleep is for the weak. Og... jobbart. Så er det på gode veien til Stavanger, da. Stavanger har også vært veldig nydelig å besøke, da. Hæ? Det har faktisk vært veldig, veldig nydelig. Altså, hvis det hadde vært mulig å kjøre med kystlinja hele veien nedover, så hadde faktisk det jo vært ganske snyldig. Ja, det er voldsomt hvor mye advarsel du skal gi meg at du begynner å bli trøtt. Jeg forstår at du begynner å bli trøtt. Det forstår jeg veldig, veldig godt. Det begynte jeg å bli det sekundet den gamle dama var rett foran meg. Kjørt sinnssykt sakte. Ok, da vet du, bjørk skal vi inn på. Vi skal på bjørk. Sånn, sånn, så vi er flink, og så blinker vi, ikke sant? Og så blinker vi. Der da. Så får jeg så fin vei også. Hæ? Og så får jeg jo så fin vei. Et så nydelig inngangsparti som jeg kan ta og kjøre etter. Åh, se på her. Luksus, folkens. Luksus. Luks. Her, ja. Og så kommer vi fint, pent og pyntelig. Jeg vet ikke om vi skal komme inn her. Vi skal ikke inn her, vi skal inn neste, selvfølgelig. Jeg er jo gærne der. Altså, bjørk har jo ikke den første til venstre, den andre til venstre. Det er det som er bjørk. Bjørk er kvalitet. Bjørk er kvalitet, vet du. Sånn. Der. Sånn. Og så kan vi selvfølgelig ta oss og levere dere her. Beklager, men jeg har travelt. Jeg må søve han nå. Sånn, vet du. Ypperlig. Får jeg 5000 kroner. Så slipper jeg å gå i minus, folkens. Så slipper jeg å gå i minus. Det er så genialt. Ta med de andre oppdragene. Vi kan ta Kristiansand hele veien til Manchester og litt lenger til Danmark. Får ikke så veldig mye på den, egentlig. Får veldig mye på den på Manchester, da. Men det er jo et lite stykke, for da må jeg kjøre gjennom Danmark eller pakka. Så, spennende. Men som vi ser, vi har Stavanger, og så har vi også Bergen igjen. Vi kan ta oss utforsk, men selvfølgelig hvis dere ønsker det. Hvis dere ønsker det i hvert fall, så må dere da huske å legge en stor tommel opp i den her. Ta og legge en kommentar under i kommentarfeltet. Ønsker dere skal kjøre til Bergen eller Stavanger. Kanskje begge to. I don't really know. Og kommenter også om du ønsker GoPro, så får du abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så dere skal vi bare starte igjen med en ny video. Alright, ha det godt da.